Da her Per August, Norges nåværende sprekeste 15-åring. Han har trett løping siden han var 6 år, og allerede som 13-åring fikk han et otopptak på over 80. For å gi dere en sammenligning så er gjennomsnittet for en 7-åring mellom 44 og 51. Og nylig gjennomførte han 10 km på imponerende 31 minutter og 35 sekunder. Vi skal følge han en hel dag og se hvordan han trener, og gjør alt annet en 15-åring normalt ville ha gjort. Det er en av de mest innholdsrike dagene jeg har hatt, og ikke minst en av de mest slitsomme, så følg med. Nå vil vi ankomme Stavern, vi står utenfor huset til Per August, la oss komme oss inn. Der er han. Halla Per August. Ole, veldig hyggelig. Her er det du bor og så på Stavern. Det er her de steker blir til, altså. Ja, det er bra gener, vet du. Ja, regner med det, for du har jo... Hei sann, det er mora. Der er jo genene fra. Og du også er sånn løpedame? Ja, var det, ja. Hun har vært i OL. Har du det? Jeg har vært i OL, vet du, ja. Oi, nå er det researchen min med en gang som følger med her. Er det sant? Ja, 2000. Det er faktisk en ekte løpefamilie gjennom alle generasjoner her. Faren min har vært i OL også, faktisk, i 72, når jeg ble født. What? Ja. Og det er der interessen kommer fra, det er fra mor, altså. Ja, det er mors side, da. Og så har du bror, og han har løpt litt. Ja, han er sånn på nasjonalt nivå, da. Så han har løpt 1337 eller 5000 meter, da. For du tok akkurat ny personlig rekord på mila. Jeg løp på 31,35. Jeg prøver å tenke hva jeg har som rekord på 10. Det er ganske bra det også, da. Men det er vel, det er under 40. Jeg vet at det er under 40. 7 minutter fortere enn deg, da. 7 minutter fortere, ja. Her er gjengen. Dere er da bror på nasjonalt nivå. Vi har skrytt av det. Løper da litt jeg også, så Hvordan er det da med lillebror som får så masse oppmerksomhet? det går helt fint for meg, altså. Jeg liker meg litt i bakgrunnen. Det er jo veldig bra sunn konkurranse når man er brødre, eller er det bare med heia på hverandre, eller? For min del så tenker jeg at vi er familie og et team, ikke sant? Så her ønsker man hverandre alt godt. Nå har han vært ganske mye bedre med meg ganske lenge, da. Vi har liksom ikke trent så mye sammen før nå, men... I tillegg til å løpe så trener vi også en del alternativt, da. Så vi har jo skibakgrunn. Han går jo fortsatt aktiv i skirenn, og jeg gikk jo ski til jeg var 18 år. Hvor masse økter er det i løpet av uka? Jeg trener vel 12 økter i uka, cirka. Det er ikke alle 15-åringer ser, eller? Nei, men det er noen, da. Det er første gang jeg har hørt om da. En 15-åring som trener så hardt, men jeg var kanskje i feil miljø når jeg var 15 år. Da ble jeg dratt med på spinning med mutteren en gang i uka. Altså, hvilken modell er du? 99. Ja, 99. Du er 99 du også? Ja, Ok. Vi er like gamle. Og jeg husker når jeg også var Hansen alder, da var jo jeg helt noldus, ikke sant? Treningsnarkoman, og nå er det jo mye mer i vinden å trene og liksom løpe og gjøre sånne ting. Hva er planen for i dag? Hvordan ser en søndag ut? Det er jo at vi har intervaller på morgenen, da. Vi kommer til å ha lange bakkedrag. I bakka, ja. Vi løper 1 kilometer, og så jogger vi 3 minutter ned i pausen. Så vi har en litt kortere vei vi skal jogge ned, da, så det tar ca. 3 minutter å gjøre hvis du løper rolig, da. Og så gjør vi det 5-6 ganger. På ettermiddagen så har vi en litt mer sånn, hvis man skal kalle det terskeløkt, da, der vi jobber litt mer med å opprettholde en fart du kan cirka holde en time, da. Hvor langt skal vi løpe til sammen i dag, kilometermessig? Det blir rundt 25, tenker jeg. Uff, og en halvmaraton på søndag, altså? På en rolig søndag? Løper ikke du over 100 km når du løper 24 timer, da? Jeg liker at du har følt masse. Ja, det har jeg gjort. Det har jeg gjort. Jeg er jo seig, da, men jeg er ikke så rask. Hva hadde du snittfart, da? Dere er alltid så opptatt av fart, dere som som løp. Hvor mange kilometer løper du akkurat? 130 typ. Ja, da hadde du litt over 5 km i timen i snitt, da. Ja, du må i hvert fall gange med 3, tror jeg. Gangen med 3, ja. Steike. Det kan vi kanskje klare. Men før vi skal løpe, så skal vi selvfølgelig titte litt på skosamlinga. Jeg regner med at den er rimelig vild. Ja. Ja. Da har vi rommet det til, Per August. Ja, her er en del av de skoene jeg bruker, da. Det her er det jeg kommer til å løpe med i dag. For du er jo sponset av Nike. Ja. Det er rått. Dette er liksom dine go-tos når du skal springe intervall og kjapt, da. Ja, Vaporfly 4. Så det er de jeg løper med i konkurranse, da. Den 10 km persen og sånt, og så løper jeg med de. De er litt mer aggressive hvis du skal løpe kortere løp, da. Jeg tar løpesko. Ja, det her er piggsko. Jeg trodde det var fotballsko. Det er sånn man løper med på bane, da. Men hvorfor er det pigger? Det er for at du skal få bedre grep når du løper på tartan, da. Nå er jo du sponset, men skal man satse så hardt? Jeg regner med det koster en del mange sko her også. Altså, man trenger ikke så mange sko, men det er lurt å ha ett par du løper på trening og ett par du løper med konkurranse, og skille litt på det, da. Hvis du skal gi et tips til vanlige folk der ute som har lyst til å starte med løping, så er det lurt å ha 2 sko. Et par som er litt raskere, et par som kanskje passer til litt lengre distanser. Ja, det må ikke være liksom ett som er veldig raskt og ett som er nødvendigvis litt dårligere, men det viktigste er at du kan variere litt typen sko, sånn at du ikke får den samme belastningen hele tiden. Her har du jo fader, men det her er rått, og du har
sykkel på rommet. Her sitter du og lokker inn, altså. Hvis jeg skal putte inn litt alternativ trening også, så er den fin. I tillegg til at jeg går rulleski også, da. Hvor mange kilometer er vanlig for du, sånn i gjennomsnitt? Så jeg sykler i snitt 1 til 2 timer, da, så er det jo ofte 30 til 60 kilometer, da. Det blir noen kilometer på det løpet av uke, tipper jeg. Kombinert alt til Ja, sammen. så Hvor det mange blir- kilometer tror du det blir? Kanskje litt over 200 til sammen, da. I uka? Ja, men det er med liksom rulleski og sykkel, da. Det er jo nesten Oslo til Skien. Ja, for når cirka var det du begynte? Jeg begynte å løpe kanskje når jeg var sånn litt sånn for gøy, da. Når jeg var 6 år, da. Så er jeg 6 år, veldig ja. fornøyd hvis jeg kunne løpe 5-8 kilometer, da. Så jeg har 5-8 kilometer når du var 6 år. Jeg løpte 6 kilometer, så vidt jeg kan huske, første gang når jeg var sånn 22. Du sa du hadde 38 på mila. Ja, men det er fordi at det er det som jeg sier, jeg har potensialet. Vi kan tenke i Jeg hvert fall. løp jo 36 når jeg var 9 år, da. Per August. Vi tenkte at du skulle få løpe i denne her. Såpass, ja. Dette er gamle drakta til Simen, som han har løpt 13.37 i. Du må behandle den med Det gjør respekt. du faen ikke skam på, altså. Nå har jo jeg løpt i Markus Roth sin drakt Ja, før, så det det er begynner jo å bli litt over et par historiske drakter på denne kroppen. På alt av trening vi gjør, så prøver vi å fuele med minst 60 karbohydrater i timen. Så jeg tenkte at jeg skal fylle opp 3 flasker med dette mirakelpulveret her. Med litt karbohydrater. Ja, eller litt karbo underveis for å ha nok i systemet. Så vurderte jeg jo litt om vi skulle servert dette har ikke kommet på markedet ennå. Ja, verden, du drar frem her nå, Simen. Nei, det her er ikke noe du får på BA3 på Men dette er Fuel sin bikarbonat som ikke har kommet på markedet ennå. Men å tatt det nå, så tett på økt, da ville du fått mageproblemer mest sannsynlig. Ja, Så det det er her er liksom- noe du må blande med 6 dl væske og Ok. ta 3 timer før løpsstart, da. Vi risikerer ingen dårlig mage. Jeg har jo potensial for å få fort dårlig Du har mage. allerede vært 2 ganger på do, så jeg tror ikke Du er jo da mor. Jeg regner med at du står ofte for kokkelering på kjøkken og sånn. Du må jo lage helt sinnssykt masse mat du da til gutta dine. Ja, det må jeg. Altså må du ha mye næring i maten. Vet du. For du kan egentlig ikke spise nok. Ja, han vokser også, ikke sant? Han er jo pubertet og... Ja, ok gutta, jeg håper dere er klar for økta i dag. Varme opp litt først, Per August tar regien på det. Gutter på. Da er vi i gang. Rolig oppvarming. Løpestega til Per August ser fryktelig bra ut allerede. Det må jo bli med bak her. Da er du klar, Per August, og virkelig kjøre på. Ja, litt tøying og drill først, og tar sinnsløp, så er vi i gang. 4 kilometer da til å begynne. På løpte vi 4 kilometer på 7 minutter. Det er det tempoet vi bruker å løpe når vi skal løpe langt og ordentlig, så det sier jo litt. Da er du i form, da. Han sa det. Form. Det er under 30 minutter til dragstart her, så jeg tenker at vi lurer inn en liten loaded koffeingel på Ollie nå, sånn at han er sharp både mentalt og... Kanskje bare trappe med en hvit monster i stedet. Du kan det, men det der absorberer du jo bedre da. Jeg liker at han sier at nå skal vi kjøre drill, som at de vet hva en drill er. Vi starter med triplings. Oi, der var det noe steg. Jeg føler ikke det her ser bra ut, altså. Du skal ha litt mer hælen i bakken. Nå føler jeg at den sitter. Løpeteknikken var C. Bra, dårlig, fin. Hvis jeg skal rate den fra 1 til 10, så er det kanskje 5-6. Ja, helt ok. Her tror jeg jeg tar den. Du er ikke dårlig til å løpe når du løper 1,24 på halvmaraton. Det er akkurat det. Altså, da må du ha en uansett løpesteg som må ha en viss kondisjon, da. Da er det stinsløp. Det som er greia er at du skal jo starte veldig rolig, du starter i jogg, og Ja. så løper du fortere og fortere og fortere til relativt sånn 90% av maks. Så du skal 90%, bare ja. løpe gradvis fortere og fortere, ikke sant? Og ikke all out, og tenke god teknikk. Så kjører vi på. Ok, nå er jeg nesten litt redd. Nå er vi gønner på. Henger med forrygg, henger med forrygg. Could you hold me tight? Don't turn out the lights. Don't wanna fight. Nylig tempo, det liker jeg, det er gøy. Bra, det er litt gøy. Ja. Det er sånn løping jeg kan like. Så nå skifter vi sko. Nå skal vi ha på raske sko. Ja. Nå er det... Per er Nisse, den som er sjefen og kokken her. Det gleder vi til å se. Jeg fant et par Vaporfly i skapet som passer perfekt til den kitten din nå. Det er jo dritrått. Så planen nå er at vi nesten skal makse, vi skal ha intervaller. Jeg skal prøve å se hvor lenge jeg klarer å henge med på Per August. Det blir spennende. Jeg skal prøve mitt ypperste, så må vi se eventuelt når jeg detter av. Vi bare henger med på ryggen deres, så godt vi kan. Ja, da er vi klar. Det her er fullproduksjon, og sånn ser vi rå ut. Vi skal holde det her til hvilepuls oppe nå. Ollie, legge deg bak, ta ryggen, være smart, strategisk. 200 meter er løp, boys. Bra. Ja, ja. Her er null stress, jo. To stopper bak her. Ja, du ser jo kjempebra ut, Ollie. Ja. Det går jo lett.
Stilen er fin. Jeg har mistanke om at det skal bli masse hardere alt det her. 185 i puls. Da går vi inn i en litt brattere seksjon, boys. Brattere seksjon. Litt brattere. Jobbe med stegen, Olli. 200 meter igjen, Olli. Nå går vi inn i henget, boys. Da er det bare å mobilisere. Kom igjen, da. Hæ? Kom an nå. Åh. Ah. Det var bra, det. Det er joggende pause. Å, joggende med seg. Ja, fuck det. Kom an, runde 2. Kom igjen, Olli. Ah. Jeg tok det. Ja, Olli, du er jo... Det er bra, boys. Sitte seg fast, da. Litt fram med hofta, Olli. Vi er ikke på do nå. Kom igjen. Du ser kjempebra ut, Olli. Helt til nå, du nærmer deg. Du kokker den luka nå. Jeg har lov til å ta pause eller på runde 2. Fy faen, det var tungt. Så hardt har jeg nesten ikke pushet meg selv, Fredrik. Vi står over et drag nå. Blir med på neste. Skal vi se her, da. Altså på en sånn økt som der skal du ligge sånn mellom 5 og 8 langt hatt. Så for å se, jeg skal helst ikke bykke mye over. Åja. 14. 14,7, ja. Da tar du en del, altså. Så det er tredobbelt over det jeg skal være på. Ja, da har jeg tatt det greit. Da satte man det i perspektiv, da. At jeg har pushet, og dem er nå på 5,8. Ja, vi får se, ja. Jeg håper det. Det kjenner jeg. Ferdig med runde 3. Det er bra, boys. Jeg bare tok en ekstra runde rundt andre veien. Jeg skal bli med herifra og ut. 3,7. Ja, det er det. What? Du kan klare litt mer. Jeg kan ta i mer, kjenner det er helt sykt. Ok, da vi henger med på. Ja, det faller med over trippen så masse. Herlig, boys. Oi, en offensiv Olli nå skal forbi her, da. Det er helt rått. Kom da, Oi, kom da. det er et lite rykk han legger inn. Herlig. Nå kjører vi på. Ja. Ah. Kipchoge Bergseth har gått i brudd. Der har Olli hentet inn. Det er lett. Nei. Jeg blir husket på. Krapp høyresving her nå, så inn i henget da. Oi. Graven Olli, korteste vei. Du er ikke i mål ennå. Å, fy faen. Jeg prøvde med. Det er sterk innsats, ass. Imponert over hvor mye du klarer å grave. Vi prøvde. Veldig bra. Siste der. Ok. Det er en runde igjen. Da får jeg prøve å bli med. Fuck, jeg hadde ikke lyst til å slutte. Fight with you. Det er bra, gutta. Herlig. Nå rakk meg motivasjonen. Fy faen det. Jeg skal litt til jeg henger med på, altså. Jeg holdt 3 gode runder med pause imellom, for så vidt. Jeg hadde 185 i puls, så jeg avsluttet med det. Han står her, pustet så vidt. Jeg føler det er greit. Jeg følte meg ganske grei, så. Ja. Det er litt vær og... Et vanlig økt eirevær. Jeg har funnet ut en ting da, at du er faktisk sprek, du. Det er ikke kødd. Så det var klart det var hardt for meg. Man kan presse mye, men fysiologien er jo som den er, så. Ja, kanskje om en måneds tid så kan jeg være med igjen. Du må nok gi det et år. Ja, ikke et år. Skal gi det neste året. Tenkte jo nå selvfølgelig at det var bare å sette seg i bilen og kose seg etter en løpeøkt. Men mor har fortalt om at vi skal selvfølgelig ha nedtrapping også, så vi skal løpe tilbake. Nedjogging. Så må løpe hjem igjen nå. Så har de hørt det nå, at dere er sliten dere også? Det kostet. Når du tok det rykket ditt, da vi måtte prøve å kjøre deg inn, da, det kostet krutt, det. Jeg så det at når dere kom opp på bakken her, når dere rundet hjørnet, så tok dere og la dere litt ned etter det. Da er vi tilbake etter løpeøkt. Nå skal Per August. Du lager altså din egen mat her. Planen er å lage omelett, da. Da får vi litt proteiner og... Her har vi en som tar vare på seg selv også. Hvor mange måltid i løpet av en dag er det sånn cirka du et, tror du? 4. Og da er det store måltid. Ja. Hvis du tenker på klassekameratene dine, tenker de at du et fryktelig masse? Jeg går på en idrettsskole. Da er det mange som trenger mye mat, på en måte. Er det mange som driver på samme nivå som du? Ja, det er et par stykker på min alder. Ja, for jeg skulle til å si at om du liksom føler det litt annerledes enn med klassen din. Ja, altså det var annerledes på barneskolen og ungdomsskolen sånn sett da. Folk driver med fotball, men de er ikke like... Dedikert. Nei. Ble du litt tæringen da, så det var løp du holdt på? Ja, litt. Man må være seg selv også, da. Ja, for at når du da måtte løpe og sånn da, går man ikke litt glipp av det sosiale da, når man må trene så masse? Ja, det sosiale blir mye på skolen da, og Ja. trening. Men når du blir eldre nå, da har ikke du tid til å drive og rave og feste og holde på. Du må jo konsentrere deg om å trene der. Ja, jeg har ikke lyst til å feste heller, altså. Nei, sant? Bra. Det er sånn det skal være. Du går ikke glipp av noe for å si det mildt. Jeg får dårlig samvittighet hvis jeg er oppe etter klokka 10 omtrent, så... Er det sant, ja? Hvis jeg sover under 8 timer, da føler jeg meg helt knust, egentlig. Da har Per August kokkelert opp omeletten her, så da skal vi bare spise lunsj, kose oss. Før vi setter i gang, jeg hørte rykter om at treningsøkt 2 var litt andre planer.
føler at det er det mest sånn 15 år gamle greia du gjør, å spille FIFA. Ja. Jeg føler at det var veldig rart å se du i en sånn setting. Jeg er ikke så god, for å si det sånn. Men utenom å slå med i FIFA, hva er det som er liksom ditt største mål? Jeg har en drøm om å komme til OL en gang. Å vinne gull. Det er vanskelig, men skal gjøre det beste jeg kan. Hittil, hva er det liksom din største oppnåelse? Det er kanskje når jeg setter aldersrekord innendørs på 3000 meter på 8,46. 3 kilometer, 8,46. Og da, hvor gammel var du da? Nei, det var i år. Det var i år, ja. Det var da du ble Norges sprekeste 15-åring, si. Synes du den tittelen bærer med seg en del press, eller synes du det går greit, liksom? Nei, jeg synes ikke det er noe problem. Jeg er egentlig glad i press, jeg. Føler du at folk forventer veldig at du skal gjøre det bra nå når du er fra den familien du er fra, og... Noen ganger, kanskje, men det går stort sett bra. Men jeg merker at man føler kanskje når du løper først dårlig, så blir det litt tydeligere, da. Er folk veldig rask på å gi kritikk og sånn da? Nei, det er ikke så mye kritikk. Man føler seg jo ganske synlig, da. Så er det jo en del som følger med. Du har jo 100 000, over 100 000 på Instagram. Det er jo folk over hele verden som følger deg nå. Hvor er liksom folk fra? Det er jo mest Norge, men så er det ganske mange ulike land. Det er liksom fra Brasil, Frankrike, Storbritannia, USA. Det er mye forskjellig, faktisk. Men så du kan plutselig bare pulle opp i Brasil, du nå, så er folk her sånn, fy fader, Per August. Jeg har vært i Portugal og sånt, på treningsleir og sånt. Da har det vært folk som har spurt om de kunne ta bilder med meg. Er det sant, ja? Ja. Det er rått, Så jeg da. er nok nesten mer kjent internasjonalt enn det jeg er i Norge, nesten. Savner du av og til å bare være en helt vanlig 15-åring, da? Nei. Jeg blir jo rastløs hvis jeg har en dag uten trening. Å være syk er det verste jeg vet, liksom, så da kan jeg gå veldig i kjelleren, faktisk. Du hater egentlig det her at vi setter og spiller FIFA, du vil egentlig bare ut og løpe du nå. Nei, jeg synes det er deilig å slappe av når jeg har trent. Det gjør jeg faktisk. Nei, det går ikke an! Vet du hva? Hva skjer? Jeg må fokusere, jeg klarer ikke å fokusere, det er så Jeg synes det er vanskelig, ass. Nei, jeg tenker det at jeg skal bare fokusere på spillet, så skal jeg se det. Jeg aner ikke hvorfor jeg ble dratt med hit. Jeg trodde jeg skulle være med på en løpedag. Og hva skjer nå? Hva driver du på med nå? Nå skal vi hoppe. Ja. Teste hvilestyrken. Det er 8 meter, 9 meter. Og det vi ikke har fortalt ennå, det er at det ble observert spekkhoggere her i går. Ja, for de sluka det her, da. Det er verdt å nevne at det er jo november, da. Så det er jo dødelig kaldt. Det er 6-8 grader i vannet. Da hopper jeg først, og så kommer dere etterpå. Fy faen. Jeg Per August først. Nei, det er samtidig. Nei, kjør du først. Jeg må fokusere. Boys, dere tar meg imot. Kjør! Jeg hopper aldri i det vannet her. Det er alt for farlig og alt for kaldt. Veldig dumt. Jeg vil ikke bli syk. Det er rett og slett en prank. Ja da! Jeg vet ikke om vi klarer å henge med helt på med det tempoet dere er nå. Du lurte meg? Ja. Ok, dere har lurt meg, dere. Det er ikke sånn Per August lever dette her, det er sånn dere lever. Det er det dummeste du kan gjøre. Vi gidder ikke å bli syk. Nei, jeg ble pranka. For Per August er pranker, ass. Nå skal vi tilbake og løpe, eller? Ja. Noe jeg er litt mer Nå glad får i. du varmen, vet du. Jeg var ikke så glad i å løpe etter du, for du er alt for kjapp, men vi skal prøve. Midt oppi alt det her, isbading, løping, så har jeg glemt at du er jo fader med skoleelev også, du. Ja, jeg må få gjort litt skole også. Selvfølgelig, det er matte. Og du har bedt meg om litt hjelp. Ja. Ja. Og funksjon f er gitt ved f av x er lik x i annen minus 2x minus 8. Og dette her har du sånn noenlunde kontroll på, eller? Ja. Ja. Har du? Ja. Men hva tenker du vi skal gjøre i denne oppgaven her? Hvordan skal vi løse hvilke punkter skjærer grafen x-aksen? Da må man jo begynne, for det er jo f, og så har man en x i parentes. Da blir det dobbelt x, da. X ganger x. Ja, men hva spør man egentlig etter når man spør om hvilke punkter skjærer den x-aksen? Jeg hadde glemt av at du fungerer som en helt vanlig barn du også. Sitter med matteoppgaver. Det var ikke det jeg var forberedt på. Så det som er, her må vi finne Ja. nullpunktene til grafen. Ja. Det vi må da gjøre er å bruke sumproduktmetoden. Du er både kjapp på løping og på mattestykket, hører jeg. Så det vi må gjøre da, Ja. det er, man vet at det er x i annen, så da vet vi at det må faktorisere med x. Ja. Så det blir x pluss 2, X pluss 2 selvfølgelig. Ja, det var det Ganger det var det jeg X. tenkte på. og x er lik 4. Nullpunktene, det blir jo da, det blir både minus 2, 0. Så kan vi sjekke da. Jeg må sjekke fasiten. Jeg tror det er rett. Jeg håper det er Etter riktig. mine beregninger så burde det være veldig riktig. Minus 2, 0 og 4, 0. Så da har vi riktig. Fader, vi klarte det sammen. Du har ikke tilfeldigvis geografi? Jo. Det kan jeg kanskje heller hjelpe. Jeg tror det var noe jeg kunne se det, men masse Skal jeg dessverre. spørre deg om et geografispørsmål da? Ja, kjør på. Hva er en kroksjø? Nei, men det er jo bare som dere har her i Stavern, sikkert. En sjø med både saltvann og ferskvann. Nei, det er et resultat av en meanderløp. I stedet for at vannet følger svingene i meanderløpet, så kan det gå rett over
for å følge meandersvingene. Erosjonskraften er veldig stor i yttersvingene. Meandersvingen ikke for... Ja, som dere ser, så hang jeg ikke helt med på Per August. Og den neste timen satt jeg og prøvde å lære med skolearbeid, før vi så ble servert hjemmelaget kanelboller og restituerte. Det har blitt mørkt ute. Vi skal snart fullføre siste økta, og her har du altså din lille bod, hvor du pumper ut med ski og mølle her. Jeg er skiløper også, så det her er en Woodway-mølle fra Timmick, og vanligvis så ville jeg nok løpt på denne økta vi skal ha nå ganske ofte på mølle. På grunn av forholdene på vinteren kan bli ganske dårlig. Men på grunn av at jeg er her, så tar du og tilrettelegger det litt da. Du skal løpe da altså 8,6 kilometer. på 30 minutter. Jeg har løpt på 30-16 før da. Rundt 30 minutter, og så skal vi bare prøve å se hvor lenge jeg holder med på. Du har sagt, hva tippet du? Maks 2 kilometer. Så sånn cirka 7 minutter, var det det? Ja, 6, 7? rundt det. Da må vi prøve på 7 minutter og 5 sekunder. Ok, vi er i gang. Ok, da er vi i gang. Å, fy faen, nå ser du. Det er ikke køddetempo det her, nei. Bra. Litt bra der. Se på Oliver da, det ser jo helt nydelig ut. Og vi vet at Oliver er god oppover! Nå imponerer du, Oliver! Bit tenna sammen! Kom an, Oliver! Der er du oppe igjen! Det er så bra! Siste nå! Der. Han går foran banen. Nei, kødda, bare en gutt. Ja, han hadde rett da. Litt over 2 kilometer. Synes det er kjempebra. Du imponerer, altså. Ja, løp og funka. Bra jobba. Hvorfor putta pesa du ikke? Ja, nå skal du ha lagt hatt. Det er ikke en lyd fra Per August. Fullført 8,7 kilometer av det. Noe sånt. På rundt 30 minutter. Oi, det var lavt det. 1,2. Du har jo faen meg gått, jo. Ja, det er lavt. Ja, det er bra. Tenk at vi runder av der. Du har tatt med meg på 2 økter. Var det en nydelig dag? Og det er en ting jeg har lært, så er det at nå har jeg et prosjekt for min sønn i fremtiden. Og det blir enda mer trent enn Per August. Vi skal trene opp han, det er mitt mål nå. Og så håper jeg virkelig, hvis du fortsetter nå, så ser vi mer av du fremover. Og da kan jeg skryte av at jeg var tidlig ute. Vi sa det fra starten.